Jeg vil. Da kan du ringe... Jeg vet faen ikke hvor Fanny er, men prøv det. Ring Fanny. It's at work. Ok. Fantastic! Det er ganske mange blomster som burde vært vannet her, tror jeg. Så må vi kaste de, tror jeg. Ja, der vet du, du kan snakke med... Åh, hva heter han igjen da? Dudley. Snakk med Dudley, du. Snakk med Dudley. Er dere gode venner forresten? Nei. De hadde ikke noe særlig... Så, vi ser litt på TV etter når du våkner. Blæ. Ding. Da fikk vi noe klær og noe greier der, ja. Og det jeg lurte på om at kanskje vi ikke hadde klærne ellers. Oh fuck. Hva skjedde med de, ja? Er de... Ja, de rakk kanskje å bli dårlige, de. De rakk å bli fuckings ødelagt. Det er kult. Veldig kult. Ok, ja, vi har våknet, ja. Nice. Okay, bye-bye. Må få opp de tingene mine nå. Rubber plant, ja. Det er jo veldig kjekt. Da slipper vi jo... Banne de og sånt, hvertfall. Ok, som sagt. Og, bare skru på til. Jeg stemmer det. Men du, nå er sengene ledige, så legg deg der i stedet, du. Du var ganske trøtt, ja. Da gjør vi det sånn i stedet. Men, kan vi bare ta en telefon til Mimi, og så få opp det siste på henne her, eller? Det hadde vært veldig kjekt. Hva faen var det? Skikkelig sånn der rikmannslatter. Yes. Jeg bad om å se på TV. Heli. Ja. Bye-bye-ing. Sent. Skal vi prøve å fri til henne her nå da? Skal vi se om det fungerer nå? Da får vi seg noe mat først hvertfall, så ikke det er grunnen til at ikke hun kan liksom. Er det jo det som er en empty stomach? Vi kan prøve det. Ble du ferdig med maten din? Nei, spis ferdig hvertfall da. Kanskje gå på dass også, så ikke du gjør sånn... Så trengte jeg eller et eller annet. Da må den vaskes. Ja, ja. Watch the fish. Ok, og så prøver vi nå. Skal vi se om det funker. Kaste ut søpla mens hun før hun kommer. Nei, det gjør vi ikke. Bare glem det. Bare slepp det. Ok, skal vi se. Vi prøver nå. Please. Helvete! Stod det et eller annet der, men jeg vet ikke hva. Ok, vi er nødt til å bli... Kan vi bli bedre venn med han, duden her? Så heier vi bare tilbake der, i stedet for å gå ut. Kom ut hit. Kan vi bli bedre venner? Og så, ja, stemmer det. Jeg ser de der nye skoene. Det er vel noe... Er det cowboy-sko eller sånt nå? Nei, ikke vær noe sånn rassør du også, da. Slutt å få minus. Ok, få han til å bli bedre venn her. Og så må vi som sagt... Vi kan kanskje ringe Mimi. Nei, vi kan invitere over. Vi skipper jobb i dag. Vi får opp det greiene der. Og så rekker jeg kanskje... Jeg må rekke å få tatt den opp i cooking, som sagt. Hvor faen ikke piss på det? Faen, han kommer til å pisse på seg.
Ja, men jeg trenger å... Ok, du rekker å... Gå på dass først, du. Jeg ba deg om å gå på dass! Faen. Du tenker også å gå på dass. Vi kan ikke ha tre stykker som skal på dass nå. Slapp av litt der, du. Sånn, gå på dass, og så kommer du tilbake etter det. men der folk skal... Kan du joine her nå, for eksempel? Vi prater med... Ok. Vi prøver som sagt igjen. Snakke... En... Ja da, men vi er først nødt til å bli venner. Slutt! Vi er nødt til å bli venner! Nå skal jeg få fiksa det greiene her. Social... French kiss. Okay. Der ja, der ble vi venner. Very nice. Få opp litt mer så ikke den... Ja, da greit. Få opp litt mer så at den ikke forsvinner med en gang. Skal vi ringe som sagt... Mimi. Inviter en her over. Du rekker kanskje å ta deg en... Nei, ikke breakfast. Snack. Jeg vil snack. Går du på jobb etterpå? Du skal ikke på jobb, nei. Det driter vi. Og hva svarer jeg ellers forresten? Nå fikk jeg ikke med meg det. Går dere på jobb, eller? Han rakk jobb, ja. Nice. Ok, som sagt, kom ikke Mimi over, eller? Hala! Prøver igjen. Hva var det? Jeg fikk ikke med meg hva hun svarte. Ja, jeg vet du er irritert, men jeg er nødt til å få den der siste vennen nå. Ok, ja, nice. Der i, nice. Jeg tror de plantene her er dæve. Ok, så står vi skal vandre i. Og vandre i frem til Mimi kommer da. Kanskje de blir bedre nå når de får enda mer vann. Nei. Nei, de skal vel ikke være sånn, skal de det? Er det sånn de ser ut normalt sett? Det er en annen fyr da, jo. Jeg tror vi som sagt har hils på deg, men bare det være å ta telefonen. Jeg, som sagt, bare prate litt med Mimi nå, sånn at vi får den siste vennen vi trenger der. Ja, jeg vet du er trøtt! Men vi må få den siste vennen nå. Der ja, nice. Fullfør den der nå, så legger du det. Og så trenger vi som sagt bare, da rekker vi å få opp den siste forhåpentligvis på matlaging. Da rekker vi forhåpentligvis å få den. Kanskje gå på dass først før du... Gå på dass først før du legger deg. Blir vi forhåpentligvis promotert der, vi må bli promotert enda en gang der også, faktisk, for å få den tingen vi trenger. Så igjen, for sikkerhets skyld. Legger vår, nei, take a bath. En TV. Okay, vi starter med å ta deg et bad. Før du sover. Nei, men han har veldig lavt på mye greier her nå. Jeg tror han liker mer å se på sånne romantiske greier, faktisk. Nei vel. Det var ikke det, eller action, da. Noe særlig reaksjon der. Ok, tydeligvis ikke deler. Er dere ferdige her nå, damer? Ikke stå der i noe prat, da. Prøvde å kile Mimi, tror jeg. Er det Van igjen som er på døra? Van is at the door. Jeg mistet den der
inn en sånn gummigreie som jeg har på stikket på kontrollen. Kjeften på deg! Visste jeg selvfølgelig det, når det er så jævlig mørkt her, så der ja, der er den. Sånn. Det var, jeg vet ikke om du visste det, men jeg spilte Mario Party med den kontrollen som jeg bruker her nå. Og da var det en sånn minigame hvor du skulle spinne rundt med den stikka. Og da falt den plastikken av, såpass hardt for seg gikk det, og da endte det sånn. Så ja. Faen, hva er det sånn rapa? Jeg tror han rapa ut i trynet. Det, er det en karakter fra Freeplay-greiene mitt? Jeg tror det, jeg husker ikke hva han heter. Tyler eller et eller annet, kanskje? Ja. Nei, vi har ikke tid til det nå, nå må vi sove. We have to sleep. Du våkner så... Det er jævlig... Det er ikke rent på kjøkkenet her i det hele tatt. Søpla og... Hvem tallerkener her er da? Det er å få rødde opp her. Ok, da har vi alle venner vi trenger. Vi trenger bare nå en tid på cooking, og det burde ikke ta lang tid. Vi var seriøst manglet bare et par sekunder på det, men han ville ikke gjøre det, for han hadde forlaft på de forskjellige tingene her. Så forhåpentligvis så gjør han det nå, og bare fullført det siste. Om du han rekker å få opp det siste før vi skrur på TV-en, for da kommer han til å våkne. Prøv å fyre opp i peisen etterpå her også. That's fair. Men er det, nei, vent litt nå, er det en bokhylla litt for nærm der kanskje? Generelt sofaen? Jeg er litt redd for at ting er litt for nærm her til at han kan gjøre det. Men det vil tiden vise det. Amble show. Skal vi se hvilket tidspunkt er det alle jobber på her da? Da våkner han ned, men da har han andre ting han kan gjøre nå. Han fikk jo sove. Ja, nesten ferdig. Han var ganske nærme. Ja, nei, vi skal ikke prate vi nå. Du har ting å gjøre. Du har ting å gjøre der. Ja, du skal ta deg litt mat nå. Ta deg litt mat. Nei, seriøst, når du har tre fuckings mennesker du skal passe på, så er det... Det er mye, altså. Ok, da får vi en siste opp på cooking. Let's do it. Regning er det sånt nå? Nei. Prøv å passe litt på det. Last one in cooking. Der. Very nice. Og da skal vi på jobb snart, og da burde vi bli promotert. Vi kan rekke å ta oss litt mat først. Før den bussen kommer. Når vi er såpass mange, så blir det egentlig bare ta serve food, i stedet for bare å lage mat. Ja, vi trenger ikke å gjøre det. Vi kan heller ta vårt liten blunn før... Vi rekker å sove litt i rannet. Vi skal på jobb, hvertfall. Vi i hvert fall får i oss noe mat. Det var det viktigste. Du klager over nå, da. Måtte gå ut. Nesten prøv å finne ut hva han liker å se på. Tegneserier har vi ikke prøvd på. Det var det jeg tok på. Du, cartoons. Det liker han. Ja, han liker tegneserier. Jeg kommer ikke til å huske det, men da vet jeg det i hvert fall. Han, vi rekker bare som en halvtime, tror jeg, før vi må på. Han er 11. Ja. Bjørne will arrive in an hour. Du rakk å sove litt, da. Så tror jeg du skal sørge for å få gå på do først, før bussen kommer. Og da burde han bli promotert nå, vi er i godt humør. Veldig gærent ute. Det er plantene som gjør det, og ikke si at hvis det er en grunn nå til at ikke det går, så blir jeg irritert altså. Kan du si det? De er på jobb nå. Slutt å blink! Hva er det som er her ute som gjør at det er så gærent da? Er det de fuckings plantene? Nå prøver jeg å fjerne de.
fjern de. Drit at ikke jeg får noe for de, bare bli kvitt de. Det er det som er grunnen til at... Hvis de er så... Neffor akkurat nå. Jeg fjerner de plantene, ja, for jeg gidder ikke å... Gidder ikke å ta vare på de. Vi burde egentlig kanskje bestilt en gartner. Det er jo så jævla mye dritt her! Mye blomster! Jeg vet ikke hvorfor de synes det er så ille her akkurat nå. Replant, ja. Det er ting som er fuckings råttent her. Og solgt det. Det er kvitt i hvert fall. Hvis de blir irritert nå at jeg har selv planten disse, så driter jeg det altså. Vil jeg bare få den promoteringen. I blomsten er grunnen til at ikke jeg får det. Hva er det som er så gærent her ute da? Jeg skjønner ikke. Og så får jeg bare bestille en gartner. Jeg seriøst ikke blir promotert nå, altså. Da blir jeg irritert. Bare få bestilt en gartner i så fall. Ok, bli promotert nå. Yeah! Yoga instructor! Ja, ok. Struktur. Der fikk vi senga, vet du. Vibrating bed. Ok. Bestill en gartner. Så... Ok, nå gikk den opp til pluss 1 her, åttempelsen. Nå var det ikke... Jeg vet, det må ha vært i plantene. Mur at... Hvor at det ble så ille? Jeg vet ikke. What a trap! What a trap right there! Hva han refererte til der, men... Sure. Oh, daven, det akvariet er... det må vaskes. Helt sikkert. Kjørte du vann nå? Ja. Du er ganske trøtt. Nå er TV-ene... Det er TV-ene. Nå er sengene tatt. Vanligvis er det han som pleier å sove på sofaen, så nå synes jeg det var hennes tur. Ok, men da ble vi promotert. Skal vi se, vi er nødt til å... Åh, fuck. Vi er nødt til å ha to venner til. Vi er nødt til å få på cooking og på body. Og jeg er nødt til å få egentlig en sånn til. Promotering. Yes. Hvor mange ting har vi fullført her? Jeg vet ikke om det er noen grenser på hvor mange ting vi er nødt til å fullføre per... per ting, ja. Men, arsonist in a gangster career. Det er liksom veldig mye sånn karrieregreier her. Men det står ikke hvor mange vi har fullført da. Vi kan jo ikke flytte ut og reise til neste sted også, men jeg vil liksom egentlig fullføre et par ting her først før jeg velger å gjøre det da. Men det var noe lab, var det noe snakk om at vi hadde en reiste. Det er vel der han vånen er fra blant annet. Det blir ikke alltid sånn kutt. Her ser jeg at det ikke var. Ja, har vi noe å trene med? Det tror jeg ikke vi har. Vi har fortsatt treningsapparat. Den er ikke til å gjøre med en gang. Treningsapparat. Jeg pleier bare å skaffe meg den der, egentlig. Kanskje litt. Jeg flytter den dit. Sånn nå. Nå må jeg stikke på jobb neste gang jeg skal på jobb nå, så at vi ikke blir på sparken her. De andre sover. Det er bra. Kan du egentlig sette deg inn i senga, så ikke du blir irritert for at jeg setter på TV-en her snart. Da våkna du. Seriøst litt sånn
Slitsomt å måtte passe på så mange mennesker her, altså.